pay per day. Sitte her og gi meg en god fight, sånn, og så gir jeg inn en god bønne, da. Plutselig så får jeg en sånn feeling av en sånn fri energifølelse, da. Så jeg går inn på YouTube, og så trekker jeg på første beste, og det var jo denne der jeg følte det var noe jeg måtte vite, og det var han og Benjamin Fulford. Ja, jeg har fått med på han en stund da, og snakket om forskjellige ting. Og blant annet om, nå kommer teknologier som menneskene kan umulig fatte da. Fri energiteknologi som ble løslått den 30. av amerikanske militære da, som da kommer til å revolusjonere måten vi tenker på. Og diamantprisene, de faller over hele verden da. For nå kommer det sånn karbonteknologi som gjør at man kan lage diamanter enkelt, altså. Det vil bli tilgjengelig sånne der ting og tann av diamant. Diamantglassbord. Det er altså knuselig her. Og så kommer den teknologien da som gjør oss udødelige. Ja, det er så mange greier, ting som de har som gjør at vi kan ja, rett og slett leve så lenge vi vil. De har også teknologi som gjør at de kan vekke folk fra døden. Ja, sånn at folk som har vært frosset ned, de kan faktisk komme til liv igjen. Men så er det spørsmålet. Hva vil du leve for? Sånn? Altså, hva er det du... Har du noe her på planeten å gjøre? Har du fortjent å være, sant? Da har du den igjen. Men, så er det sånn... Jeg personlig, jeg vet ikke. Jeg vet bare det at hvis jeg hadde død, så er det sikkert at jeg hadde likt å blitt... vekket opp igjen på en måte. Jeg bare tar og renser denne litt i denne før jeg skal... ha min gode fight. Folk flest, de blir veldig sånn påvirket av cannabis. Sånn. Jeg blir hyperskjerpet, altså. Jeg får sånn energi ut av det, vet du. Det er liksom... Det er bedre enn dop, altså. Det er bedre enn heroin. Altså... Det er dette her som er, liksom... menneskenes... det som vi egentlig er ment å ta. Ikke ment å bruke heroin og amfetamin og sånne ting som det er, som de gjør i dag. At alle de medisiner som folk bruker, altså, det er jo helt sinnssykt å se på. Altså, folk forgifter seg nå, så sinnssykt. Og så tror de på alt som de blir fortalt, sant? Noe som er ofte sånn i dag med mennesker som... mennesker som kommer til planeten med spesielle oppgaver, de får en eller annen diagnose tidlig som de tror på. Så lever de utifra denne. Når jeg tar meg en trekk, sånn, så blir ikke jeg sånn koko, sånn som mange har litt kjerpet kraft, altså det er... Alle som bruker opiater vet at når du tar opiater, så får du, kan du pule i timesvis, sånn. Men, cannabis, det er bedre. Du må selvfølgelig bare lære å kontrollere ting, ja. Få en sånn kraft ut av det. Nå kjenner jeg liksom at, wow, jeg får lyst på noe godt.
5-6 tomflasker allerede ved siden i går. En igjen i kjøleskapet. Jeg har 7 flasker som jeg fyller på, og så... Nå har jeg sikkert drukket igjen en... Jeg tror jeg drukket en liter på... Eller 7 liter på et døgn, da. Kjøpte jeg en... Jeg kjøpte i dag 15 liter. Dette her er som å ha noe snop eller noe drops eller noe sånt liggende. Og jeg har funnet ut at hvis jeg tar av disse stående med sengen nå etter 6 om kveld, ødelegger jeg hele natten min, altså får ikke sove. Og så blir jeg gående i hvert fall 2 ganger og pisse i løpet av natten. Da. Sånn at det beste er å drikke, eller slutte å drikke da 6, eller bare drikke vanlig ljus, ta noen slurk og så roe ned når kveld kommer. Da. Hvis du skal sove, hvis det er det du skal. Men jeg har mange gjerne i elden, og ikke, så jeg alltid gidder å sove, for jeg har ting å gjøre. Forske på det som jeg gjør, spille musikk, lage videoer, flytte ut. Nærmere så er den dagen jeg kan helbrede folk med det er som om engle guider meg inn i dette her. Jeg har aldri hatt noen andre. Jeg har aldri hatt noen som tror på meg, eller hatt noen som stoler på meg, eller vet hva jeg driver med. Altså, veldig vanskelig å fortelle folk liksom. Nei, jeg har noen usynlige venner, og de hjelper meg. Hva skal jeg si det da? Det høres helt sykt ut. Så når jeg snakker med vanlige folk, så sier jeg, når jeg kommer inn på dette med mat, sånn. Jeg vil ikke ha mat. Du må jo spise det, altså. På sånne sinnssykehus er de faktisk i stand til å tvangsfore folk, hvis de finner det ut, da. Det er sinnssykt. Sandviken sykehus, ikke lenge siden, eller mange generasjoner siden, 60-70-tallet, de drev med sånn lobotomering, vet du. Lobotomerte folk. Men så fant de ut at, jeg kan jo bruke fluor i til å lobotomere folk med. Fluor. Men så var Mengele de fant opp på Hitler og den gjengen. De der brukes til fluer til å lobotomere de norske folkene med. Og vi vet jo alle hvilken konsekvens det er. Man stenger ned på et mineralkjertel, så får ikke du ikke kontakt med Gud. Bøh! Eller deg selv, altså du ikke. Det er du som er kjærlig, altså. Du er enten hat eller kjærlig, sånn. Så hvis jeg sier Gud, så mener jeg kjærligheten, altså alt som er love, altså quantum field, hvis jeg kan si det på den måten, altså det totaliteten av alt som er, på en måte. Altså når du kommer dit du skal, så føler du det du skal føle, altså. Bare stole på deg selv. Du vet, skal du få klare signaler utenifra, sånn, så må du ha kroppen klar, altså du må være ren. Energien din må være ren. Hvis du har kjøtt i kroppen din, vel, da får du et problem, for da vil du slite med bonene for dyrene som du har drept. Og fisen som du slipper, den er det som spøkelsene fra dyrene du har drept. Og jeg merker sånn som folk som driver og spiser på sånn, så... Jeg husker, jeg har jo lest sånn selv, sånn. Og det som skjer er at du blir jo helt nedsnødd. Altså, for det første så stinker jo kroppen, sant? For den lukten av deg selv.
Når du går på dass, så må du gjerne bruke en halv dassrull for å tørke de greiene, sant? Det er ikke meningen, sant? Altså. Folk lider av forstoppelse, og de må sitte og trykke seg, liksom lokale sprekker, sant? Altså. Det er ikke meningen, ting skal komme normalt, sant? Altså, det er morgentiden, det er liksom ryggtømmingstiden. Men når du går ekstra mye på pøl, så kjenner jeg enda at du må gjerne ta en ekstra. Det blir jo klumpere det også. Men det kule er at du trenger bare et ark og liksom, ok. Alt er så mye enklere. Jeg skulle ønske alle kunne gjort det samme, for det hadde ikke vi behøvd. Alt det du ser i dag på butikken, ikke du trengt. Så er det de som tenker, å vi må jo ha mat, vi må jo ha dekke på til folk, og vi må ha sånn og sånn og sånn. Ja. Jeg vet at jeg kommer aldri til å begynne å spise. Altså selvfølgelig, hvis jeg ser noe som er veldig godt som jeg, liksom, må smake på, vel, ok. Mango har jeg lyst på, altså den er egentlig litt fruktig nå. Men spare meg, spare kjeften min. Altså, vet du hva som er kult med oljen da? Det er det at hvis du, når du har vært i dusjen for eksempel, og du smører inn kroppen, så smører du inn hele kroppen. Så du stikker ikke olje opp i ræven, men du smører inn hele, for da slipper du den der klamme feelingen, hvis du forstår. Mange som går og fiser, så det er helt sånn klam i ræven, sånn. Det er ikke meningen at du skal være klam. Altså det er ikke meningen at du skal ha sånne der uringule undik, altså. Ta på deg en hvit undik. Ja. Det er hva jeg mener. Prøv å gå med den i par dager, altså. Spor igjen, vel. Lukter du? Er det dreptlukt, vel? Kom deg hjem og vask deg. Og så tenk på kloakkanlegget ditt. Kloakkanlegget ditt. Altså, har du tenkt å slippe noen ned der, og så altså, bort med noen tunge, kanskje? Nå, pass deg, så ikke du stinker ut. Har du hørt om han er blinde, så gikk over fisketorget da. Så i det han passerer torget, så sier han bare, oh, hi ladies. Hva heter den russiske sexministeren? Vet du? Jeg vet det. Han heter Kleninski, Stikaninski, Pilarinski. Den finske brandministeren heter Pissi Vildensky. Vet du hva? Du kan kødde med grisen. Du kan ikke grise med kødden. Vet du hva? Og du kan tisse på stolen, men du kan ikke stole på tissen. Eller alt er jo relativt sant. Så, men jeg skal prøve å stoppe denne, så prates vi. Hei da.